Ok, da skal vi først se om den er på. Er den på? Ja, bra. Det var flaks at du sa at jeg kan litt om dette med teknologi, siden det tross alt ligger i titelen min. Da traff jeg i alle fall på rette jobben. Det er litt tidlig morgen, og jeg har sovet utrolig dårlig natt, må jeg si. Å bytte i seng, det er ikke greia for meg. Så dere er de andre. Jeg sier, hei, mitt navn er Bent Arne. Så sier dere, bra, da er vi våkne. Jeg har tenkt også å snakke litt om, om hva vi gjør med plattformen vår. Jeg skal si litt om hva vi tenker, hvordan vi bygger, hvorfor vi gjør det vi gjør. Jeg skal gi dere en liten sneak peek på en ny versjon som kommer. Og jeg tenkte også å rett og slett avslutte litt med å si litt om SaaS-en vår. Fordi at det dette foredraget handler om, det er både selvfølgelig om, om produktet, men det er vel så mye om at dere skal forstå hvorfor vi snakker plattform. Tor Inge ga en liten cue på det i stad, og det er jeg veldig glad for. For det passer veldig godt inn med sånn som jeg har lagt opp. Jeg har vært i corporate siden august, så jeg er relativt fersk i selskapet. Eller jeg vet ikke om jeg er fersk lenger når jeg er fra august. Hvordan er det, Jarle? Er vi varme i, da er vi inne her for, når jeg er fra august? Det er varm. Ok, det er varme opp. Det er godt. Alle dere som sitter her nå, jobber i virksomheter. Og i alle disse virksomhetene så har dere et sett med ulike løsninger, systemer, som dere bruker. Med større eller mindre hell, om dere vil eller ikke, så får dere alle disse systemene tredd litt ned over hodet på dere. Eller det har gjerne vært med på valgt dere selv. Det kan være løsning innenforbi ERP, innenforbi CRM-løsning, det kan være innenforbi datavarehus, datafangstløsninger, eller hva egentlig det måtte være. Det finnes utrolig mange systemer ute. Systemlandskapene blir fort veldig store og veldig komplekse. Det kjenner dere seg helt sikkert til. Når Tor Inge nevnte i stad, så nevnte han tre hovedpilarer som vi fundamenterer vårt arbeid på. Husker dere hva de var? Tre ting. Som vi tror er noen felles trekk og behov som går igjen. Det første er analyse, det andre er planlegging, og det tredje er helt riktig. Veldig bra. Dette går litt igjen hos oss. Og grunnen til at vi setter fokus på disse her, er at vi ser dette behovet for oss å kunne koble ting ihop og tilby en plattform som gjør at dere som forretningsbrukere med hjelp av et sett med byggeklosser som vi lager, og sett med muligheter, er i stand til å jobbe sømløst, så sømløst som mulig, på tvers av alle disse tre pilarene. At ikke dere må inn og ut av ett system, for så håpe inn og ut av et annet system, og inn og ut av et tredje system. Vi ønsker oss virkelig å hjelpe dere til å få en bedre brobygging på dette her. Vi har noen løfter rundt dette her. Vi skal lage en plattform som er fleksibel nok til at dere kan snakke, eller plattformen kan snakke med andre systemer dere måtte ha. Den skal være en stor grad av automasjon i det. Det skal være en stor grad av tilgjengelighet der brukeren måtte være. Det skal være en arbeidsflyt som føles naturlig for brukerne. Vi skal ha en god prosessstøtte i hele bredden av applikasjonen. Vi skal skalere. Og ikke minst, vi skal sette det som heter brukeren i fokus. Og ikke minst brukeropplevelsen i fokus. Dette er noe litt nytt for oss. På mange måter. Samtidig som det er mye kjent. Med å bygge denne plattformen så tror vi det at vi kan være godt i stand til å redusere kompleksiteten som ligger der ute. Jeg jobber selv i Statoil,
Det er ikke alle KPL som jobber i Statoil, altså. Det er ikke det. Det kan virke sånn, men det er ikke derfor vi liksom ser lyset nå. Men når du har jobbet i et selskap som har en viss størrelse, så er det sånn at det er en hodepine å komme på jobb og forholde seg til alle disse ulike systemene og vite hvordan du skal gjøre ting og lage rapporter på tvers og trekke ut data og sørge for at du har det rette tallgrunnlaget. Og, ja, dette kjenner dere til. Så det blir fort veldig komplekst. Vi tror at vi tror virkelig på at vi skal kunne klare oss å gjøre dette bedre med å redusere kompleksiteten og samtidig også øke da, på en måte den evnen som dere har til å ta aksjoner på de dataene dere har. Dette er det som vi kaller da for vår Corporate Business Management Platform. Og da trekker vi det vekk fra Enterprise Performance med til Business Performance, Business Management Platform. Vi har, uten at jeg skal dra hele historien her, for det er i detalj, for det skal jeg ikke, men det er litt viktig også å forstå hvordan vi har kommet opp der vi er. Vi har en historie som er etter hvert 17 år gammel, hvor vi startet i 2000. Og i 2001 cirka, så kom vi ut med første løsningen, som var basert på den klassiske Balanced Scorecard-modellen. Vi har gått videre, vi har laget noe som heter Surveyor, som er en sånn spørreløsning med noen model designer. Vi kom inn med en rapporteringsløsning, portalløsning og konfigurering. Vi begynte å leke oss litt med arbeidsflyt. Vi etablerte noe benchmarking. Vi kom med versjon 4, som virkelig var et stort løft den gangen, med nye web, forms, strategimaps og så videre. Og vi har i løpet av 2016 implementert det som kalles for audit logging. Excel-reporter kom inn, og vi har løsninger som vi bruker innenfor iPad og for iPhone. I løpet av alle disse årene her, så er det jo, det er ingen, vi har aldri snudd alt, vi har aldri hivet alt på døra, og så laget noe nytt. Det er alltid en evolusjon mer enn en revolusjon. Og sånn vil det også være nå. Når vi nå lager og skal etablere og lansere versjon 5 etter hvert, så er det snarere en evolusjon enn en revolusjon. Det er en som heter Joel Spolsky, så sier det at når du skal lage en ny versjon av software, skal du aldri hive det du har vekk, fordi at i praksis så starter du på versjon 1.0 igjen. Så gamle bugs blir som nye og alt det der. Så at du og hele tiden jobbe med å videreutvikle den plattformen du har. Med versjon 5 så har vi snudd litt opp og ned på ting. Vi har startet med å sagt at vi ønsker virkelig å sette brukeropplevelsen i fokus. Vi har hatt med oss en designer på hele prosessen frem til nå, som har designet opp løsningen, hele interaksjonsmodellen, hvordan alt skal fungere. Vi ønsker virkelig også å øke automasjonsgraden i systemet, slik at vi kan hjelpe dere til å også automatisere på en del av disse kjedelige oppgavene som måtte være i systemet, enten det har med konfigurasjon å gjøre, eller det har med dataflytting, eller hva det skal være for noe. Endring. Jeg nevnte litt at vi skal være tilgjengelig på for brukeren på de enhetene som de ønsker å bruke det på. Og det skal vi være. Det skal kanskje vise litt fra det. Vi skal skalere. Og med skalere så mener jeg at vi skal ha en løsning som tåler at vi setter mange brukere på det. Ikke bare registrerer brukere, men at det er mange samtidige brukere. Dette er et helt reelt behov. Vi skal ha et system som tåler tung datalasting. Fordi at datamengden går opp. Det ser vi. Behovet for å kunne gjøre analyse og jobbe på tvers av data, det øker. Og vi skal kunne ha et system som skalerer også på regioner. Det vil si at når dere som kunder går ut, og dere øker brukene utover landegrensene her kanskje, så skal vi kunne være med på den reisen. Det betyr også at vi i plattformen vår i bånd, så skal vi sørge for at den serverparken dere måtte ha på, den skal vi kunne kjøre på. Vi skal kunne skalere med det oppsettet som dere har. Vi skal bygge inn en god prosessstøtte. Dette er litt nytt for oss. Vi leker litt med tanken på hvordan vi skal gjøre dette ennå.
Det, vi har ikke landet det helt ennå, Jarle. Vi driver oss og leker. Jeg sier Jarle, og da må jeg introdusere Jarle, så dere vet det. Jarle Berge, han da utviklingssjef I Corporator. Han sitter der. Så han, når jeg tar litt med han sånn, så det at han har jo vært med og kjenner jo dette fra bunnen opp, så han, vi jobber ganske tett I lag. Men vi driver å leke litt med å bygge en god prosessstøtte, og det noe som vi har fått forespørsel om fra kunder også, det at vi som produktleverandør skal kunne ta, eller plattformleverandør, må jeg si, skal kunne ta enda større ende-til-ende-ansvar for en del prosesser I løsningen. For at ikke det også I vår løsning skal oppfattes som at du jobber med enkelting, at ikke ting henger godt nok ihop. Arbeidsflyt. Vi kommer med en ny versjon nå, hvor vi introduserer arbeidsflyt på, ikke introduserer, men hvor vi har tatt store grep på arbeidsflyt rundt forms, med multisteg og parallel approval og litt forskjellige ting. Dette ting vi også ønsker å ta inn på objektnivå, sånn at for eksempel på kopier, på måleparametre og så videre, så kan dere sendes ut på godkjenningssykler. Så. Alt etter hvordan hierarki og sånn skulle bestemme det. Vi får kjempemange spørsmål om vi kan være så snill og snakke med litt flere systemer på litt nyere måter og litt tettere og litt ditt og datt. Vi har I dag en transformer og et ETL-verktøy I bånd som gjør at vi kan snakke med en del systemer på noen måter. Vi har fått veldig mange forespørsler på om vi kan åpne opp for type å snakke med løsninger over nettet, type sky-løsninger, om vi kan få trekke inn objekter fra andre systemer inn I vårt system, skape en brukerflate, så når brukeren sitter og jobber på systemet, så føles dette som ett system. At vi kan bygge opp frontenden vår med komponenter gjerne fra ulike systemer også. Dette noe vi håper nå skulle klare å introdusere litt før versjon 5, en første del av det. Men det først I versjon 5 hvor vi på en måte tar da steget helt ut. Og ikke minst, sikkerhet. Og det går nesten ikke en dag for tida uten at det står noe I avisa om ransomware, eller hacking, eller phishing, eller DOS-attacks, eller hva det skal være for noe. I Norge så ikke kundene, og nå snakket jeg med noen I går, kundene våre ikke så tøffe. Jeg ikke meningen å disse dere nå, altså. Men dere ikke så tøffe på å utfordre leverandørene på sikkerhet. Sikkerhet utrolig viktig. Når vi ute på anbudskonkurranser ute I utlandet, så de dødstøffe. På å kreve ting av oss som leverandør. De utfordrer oss virkelig på hvordan vi skal ha vår sikring I applikasjonen. Norske kunder må bli flinkere til å utfordre på sikkerhet. Har dere drift av systemet der selv, så må dere også kjenne til hvordan dere skal sikre løsningene, skallsikring og alt sånt, må stille krav til leverandøren deres. Viktig, det pekefingrene. Og vi skal hjelpe, vi ønsker virkelig at dere skal fortelle oss hva dere trenger. Vi skal prøve å være foran, Og vi vil gjerne fikse ting som dere ikke vet om. Hva et problem? Vi annonserer nok ikke på forhånd at vi har et problem. Det ikke så bra. Vi fikser gjerne først. Ok. I tillegg så legger vi opp til at systemet skal være touch-optimalisert. Vi introduserer temaer I systemet. Temaer, det vanlig uvanlig, jeg vet ikke. Men det finnes en del løsninger som gjør at du kan skape et helhetlig uttrykk I løsningen. At ikke hver enkel komponent, objekt og så videre skal ha sin egen layout og fil, men at du kan legge på et tema på applikasjonen, så kanskje det representerer deres bedrift, sine fargevalg, fontvalg, på en måte det, sånn som dere har det I bedriften, og det kan gå igjen I hele applikasjonen. Og vi skal introdusere noe som heter en storyboard designer. En storyboard designer her, det handler litt om at vi åpner opp for at brukerne, og kanskje administratorer, skal få lov til også, eller administratorer og kanskje brukere, må jeg heller si, skal få lov til å designe sine egne personlige dashboards, eller målekortsider, eller hvordan jeg skal si det. Hvis tid strekker til, så skal jeg vise dere hva vi har tenkt på det. Så tenkte jeg skulle kjøre en liten demo.
Det har jeg gledet til. Vi kaller det versjon 5.0, det som alle snakker om. Jeg er litt sånn, egentlig sånn motstander at vi skal kalle ting for en versjon så tidlig som vi er. Vi har snakket om det en god stund. Og så fant vi ut at hvis vi ikke skal kalle versjon 5.0, for da får alle så stor forventning til versjon 5.0 og sånn og sånn. Så må vi gi noen kodenavn. Og da var det en eller flere luringer på utvikling som fant ut at vi kan bruke afrikanske fugler. Så kodenavnet for versjon 5.0 Bathawk. Visste du dette, Jarle? Ja, det bra, for jeg fant ut i går. Jeg må si det. Jeg visste at vi hadde kodenavn foran, og jeg har sett navnet på linken vår på adressen, men jeg har bare ikke koblet den der. Kodenavn for versjon 5 Bathawk. På latin så er det Macherampus alcinius. Da gjør vi sånn. Nå skal jeg switche litt frem og tilbake her, så får du bare håpe at dette her sviver som det skal. Sånn. Nå ser jeg desktopen min og alt her, men det gjør ikke noe. Det er ikke noe, ingen hemmeligheter her. Nå kjører jeg mot en server her i, skal vi se. Ja, nå kjører jeg mot en server som står i Stavanger. Så nå er vi i skyen. Dette er login-bildet i versjon 5. De aller fleste av dere har sikkert en single sign-on-løsning, sånn at de ikke har login i løsningen, så vi vil gjerne aldri se den her i det hele tatt. Men sånn ser den ut. Vi, i versjon 5 så åpner vi for dette med, som jeg sa, med temaer. Du kan i mye større grad endre både bakgrunnsbildet, fargesetting og så videre. Vi har valgt i versjon 5 å legge opp til en design-løsning som er basert på noe som heter Materialize. Nå blir det veldig teknisk, men det er typisk det samme design, de samme designprinsippene og det samme designrammeverket som Google kjører på, for eksempel på mailen sin og inbox og disse forskjellige systemene. Og det som vi har her nå, tror Inge han prøvde å senke forventningene litt. Jeg skal ikke senke forventningene så mye, men vi har en versjon som er in development. Det vil si at det som dere ser her nå, det kommer fortløpende ut. Etter at utviklerne nå sitter og utvikler og lager ny funksjonalitet, så blir det pushet ut til den versjonen her nå. Så dette er det siste. Jeg håper ikke det gjort noe i dag, for da aner jeg ikke hva som er her. Nå må det ha fri der borte. Yes. Det som vi ser her er at vi har versjon 5, hva skal jeg si, skalle. Det vi har puttet inn her er bare en demo som vi fikk av en av konsulentene våre. En norsk demo, så innholdet er ikke egentlig så interessant på han. Og vi har, men vi har gjort han til norsk, og vi har lagt opp til litt ting som vi kan se på her. Det som vi ser på skjermbildet nå, det er strukturen i systemet. Vi har toppbaren, sånn som dere kjenner den per i dag. Der har vi på en side så har vi da organisasjonsvelgeren. Vi velger litt ikoner og litt sånn, som er litt i tråd med tiden, sånn som det skal være. I forhold til hvis jeg bruker type, litt av Google-produkter og sånn, så ser dere kjenne igjen disse ikonene. Og det har litt med brukeropplevelsen å gjøre. Brukeren skal kjenne igjen, de skal intuitivt vite hvor de skal gå i systemet. Du har organisasjonsvelger her borte. Vi har periodevelgeren, som dere ser. Så dere ser også, så ser dere at alt ser litt større ut enn det er i versjon 4. Og det er helt bevisst. Det er rett og slett for at dette også skal være touchvennlig. Ting må ikke være lite, det kan være stort og fint. Vi har også her borte på høyre sida, og det var bildet lite, altså han skal få bli liten da. Det er meg da. Hvor vi da har brukermenyen i systemet. Vi har også lagt opp disse ulike menyene her. Vi kommer til å se litt på hvordan vi gjør den endelige utformingen på det. Men prinsippet er at den nederste menyen her er jo det som går på da, den tab-siden. Hva heter tab på norsk? Fane, arkfane-siden.
arkfanene, sånn det der. Så vi kommer her, som går an å kollapse, for eksempel. Du har også her den som heter brødsmulemenyen. Breadcrumb heter det på engelsk. Og alle disse kan kollapse. Det åpnes opp for at du kan konfigurere dette her, sånn at når du starter opp systemet, hvis du for eksempel har en portalløsning, eller du kjører etter en ekstern webløsning, hvor den skal være, så kan du velge å ta bort disse her, sånn at systemet blir ganske flatt og fint. At ikke brukerne introduseres inn i masse menyvalg det ikke skal være inne i. At dette er av- og påskruing i systemet. Vi legger også opp en søk her i menyen, som for eksempel jeg kan søke på Profit and Loss. Finner alle objektene jeg treffer på Profit and Loss her, i tilfellet mitt. Det er navigasjonen i systemet er basert på at du har et utgangspunkt. Du kan bla deg nedover på de ulike nivåene, enten av organisasjon eller på målekortene eller hva det skal være for noe. Og du har også en home-meny som alltid tar deg tilbake til startsiden din, når du starter systemet, din home-side. På høyre siden her så har jeg som bruker, her har jeg fått opp et lite, dere ser den. Det står 6 der. Det betyr at det er et varsel til meg om at du har noen oppgaver som ligger og venter på utførelse. Det ligger og venter på at jeg skal se på dem. Og det er også noe vi tenker i systemet i forhold til automasjon, er at vi skal sørge for at meldinger når opp til brukerne, slik at de blir hjulpne inn i det de trenger å gjøre. Det har litt med å gi brukerne på en måte det varslene de trenger, både via mail, men også direkte i systemet. Når jeg går inn her, så kan jeg se at her ligger det en del oppgaver og venter på meg. Jeg kan gå inn på de, se hva som ligger her. Jo, her ligger det to initiativer og en task som jeg har å utføre. Så har vi, hvis vi går på den brødsmule-menyen vår, da. Ja, eller det kan jeg si. Alle disse objektene og sånn her, de blir konfigurerbare, sånn at det går an også å fjerne menyene som ligger på dem, disse grå i toppen her, som grå i den prototypen her, går an å ta bort, så du kan få et helt flatt uttrykk. Det vil si at du får mer space på den, du kan eventuelt få mer luft, hvis dere vil det. Det er alt etter hva dere måtte ønske. Jeg kan gå inn her på resultatstyring, for eksempel. Vi har i versjon 5 så har vi totalt endret måten vi håndterer tabeller på. Det vil si frontend-tabellen i versjon 5 er forandret. Sånn at når dere sitter med tabelldata og arbeider med de, så har dere en tabell, eller alt er nesten en tabell i systemet vårt. Sånn at dere har tabeller som er mye rikere på en del funksjonalitet. Som bruker så kan du gjøre en del ting som dere forventer. Du kan fra Excel så kan du selvfølgelig resize og alt dette greiene. Det er sånn som vi egentlig forventer skal fungere en god moderne tabell i dag. Jeg kan velge her og så gå inn og se for eksempel bare de nedadgående kopiene. Jeg kan gjøre direkte filtrering, direkte valg i frontenden uten å måtte kjøre noen rapporter eller noe på det. Eller konfigurere i Config Studio. Og det er helt i tråd med ordet vi ønsker. Vi ønsker å løfte mer av den funksjonaliteten som treffer brukerne opp i systemet, i frontenden, at ikke de må gjøre alt via Config Studio. Og det går også an å gå inn her og så velge for eksempel å skru av og på kolonner og hva de måtte ha behov for. Dette her vil vi ta vare på, sånn at når du som bruker går ut av systemet og kommer inn igjen, så vil jeg huske hvordan dette ser ut. Hvis jeg ser her, så ligger et sånt forstørrelsesglass. Det er ikke noe problem for den tabellen her, for den er ikke så veldig stor. Men når dere har store tabeller, dere har kanskje, om det skal være en oversikt over kontrakter, eller finansdata, eller hva det måtte være for noe, så kan det fort bli mange rader. Vi har lagt inn en tabellsøk, som er lokal for den ene tabellen, som man er på, og hvor dere kan gjøre et søk. Jeg kan for eksempel gjøre et søk på Lean, så jeg vet det finnes her. Og man gjør en umiddelbar filtrering av dataen i tabellen. Det er en table-wide, det vil si at han går på
allt innehåll I tabellen så uansett om det är talldata, procenter, text, vad det måste vara så kan du söka på det. Dataene I systemet da kommer egentlig fra veldig mange ulike kilder. Både fra ERP-system gjennom datapumping fra direkte fra kanskje tabellstruktur eller noe annet. Det kan også være fra Excel. Det kan være grunnlagsdata som dere har bygd opp, strukturer bygd opp I Excel kanskje. Men det kan også være fra andre kilder. Det fra CRM-system eller hva det måtte være. Vi ser også for oss I mye større grad å koble dette mot datavarehus, sånn at du, hvis du har datavarehusløse løsninger du ønsker å kjøre analyse på, så kan vi utnytte det som ligger der. Jeg har I den demoen her så har jeg også en finansiell rapportering. Grafene altså, som ligger her, de grafene jeg hentet fra, det samme som ligger I versjon 4 akkurat nå, som vi bare dratt opp I versjon 5. Vi vil introdusere noen nye grafer I versjon 5, litt større grafbibliotek. Vi også åpne opp for at vi kan koble andre typer grafbiblioteker inn etter behov. Det litt I tråd med den, det å kunne koble systemet opp. Vi har... Ja, jeg tenker å vise den egentlig. Vi tar på samme måte så hører vi litt på hva dere sier rundt risiko for eksempel. Det noen som melder til oss at gammeldagse heatmaps, det ikke tingen lenger, I hvert fall ikke for de. De ønsker oppesiderisiko parallelt med nedsiderisiko. Så at vi tar også I versjon 5 og ser litt på det. Dette kommer kanskje til med litt tidligere enn versjon 5 også. Sikkert helt feil, men så kommer vi med nye typer grafer på risiko. Slik at dere I stand til også å ta opp oppeside samtidig med nedsiderisiko. Og fargen og alt dette kan konfigureres, selvfølgelig. Vi tar også inn en nedtatt med grafer. Vi tar nå en annen type graf som ikke ses helt spreket her, men ok. Vi gjør sånn, ser litt penere ut. Type waterfall chart. Dette noe som økonomer elsker, tror jeg. Jeg tror det var en som sa til meg, det sånn som økonomer, jeg skjønte ikke grafen fra selv, men så var det noen som sa at dette økonomer, de elsker sånn waterfall charts. Så begynte å se litt frem på den, ok, så jeg ga litt mening allikevel. Så det type en av de grafene som vi nå vil få inn I denne versjonen. Yes. Vi vil på alle disse objektene, eller widgets, som vi kaller dem, Så vil det være en meny på siden her, hvor du har en del valg knyttet til den aktuelle widgeten. Det kan være enten å eksportere direkte ut til Excel eller bildefil eller hva det skal være for noe. Skrive ut, du kan sende notifications og så videre på det. Det blir også muligheter for, men det ikke implementert her nå, at du kan maksimere for eksempel en graf opp så den dekker hele skjermen og trekker den ned igjen. Noe av dette finnes I versjon 4 også, men det noe av det vi ønsker å videreføre til versjon 5, for det veldig bra funksjonalitet. Yes. Da 10 minutter igjen. Det bra. Det veldig godt. Da tenkte jeg at jeg skulle ta oss og vise deg en litt annen ting. Det noen flere spørsmål forresten? Den. Om det går an å ta... Altså størrelsen, før var det jo veldig sånn at du har rett en fire, jeg satte på det, og ja. Så det ble litt sånn rar og format noen gang. Ja. Endret størrelsen automatisk. Ja, det kan jeg fortelle litt om da, for dette har litt med designprinsippene å gjøre. Når vi velger Materialize, som det er noe som kalles et responsivt design rammeverk, så det lagt opp til at I bakgrunnen her så ligger et sett med kolonner, som dere ikke ser, 12 kolonner har vi valgt, det ligger bak her, og de ser ikke dere. Av de så har dere 6 dere kan forholde dere til. Dette valg som tatt I systemet. Vi tar noen beslutninger for dere,
på dette her, good or bad, men det er beslutning som er tatt rett og slett for at vi skal få en god brukeropplevelse. Det, alle disse objektene på siden, de forholder seg til disse kolonnene. Det betyr at når vi da snur opp ned på siden, så vil objektene vite hvordan de skal plassere seg. Og det skal jeg vise dere. Fordi jeg tenker at jeg kan si det responsivt, men la meg nå vise at det responsivt da. Seeing is believing. Skal vi se her. Nå håper jeg at det virker som det skal. Ser dere? Nå ser dere. Dette en iPad. Ok? Når jeg gjør noe her, så skjer det der. Da har jeg laget en vei på nett, ikke det? Ja, det er bra. Den samme løsningen som jeg har oppe der på min desktop-PC, har jeg en link til her. Akkurat den samme løsningen, samme adressen. Ok? Samme innlogging også, dere får ikke vite hva passordet er. Det er veldig hemmelig. Her ser dere forskjellen. Denne har nå brekt siden helt om, så gjør at han passer for det formatet som nå iPaden har her. Og som en sånn personlig device, som du gjerne drar med deg, så er dette et ganske hendig format, egentlig. Og hvis jeg nå er så tøff at jeg gjør sånn, så vil dere se at den automatisk tar, og så justerer dette. Dette er noe som vi får, ikke gratis, for dette koster ganske mye for oss å gjøre, men vi får det likevel som en del av dette rammeverket. Yes. Og da er det sånn at, hvordan sa han der, Apple-gründeren? And one more thing. Så har jeg en, til og med den samme her, den litt sånn knust, så jeg får sånn glasskår i fingrene hver gang jeg bruker den her. Sånn. Samme device, men nå er det på litt mindre. Gå inn her, kan jeg kjøre opp akkurat den samme. Passord admin, hvis dere kusser det. What now? Jeg skal zoome litt sånn. Da får dere se her at jeg har akkurat det samme, men han oppfører seg litt forskjellig. Og det er jo nettopp fordi at hvis vi skulle gitt en god brukeropplevelse, så kunne ikke vi tatt akkurat det som ligger her og vist helt likt her. Da ville det blitt en helt forferdelig opplevelse for brukerne. For du kan ikke ta en svær tabell og se på en liten telefon. Ikke en knus til den gang. Så at du får en litt annen måte å arbeide på. Jeg ser blant annet at den breadcrumb-menyen min, den vises ikke her, for det vil ikke være plass til den. Det er ikke en fornuftig måte å vise det på, så at her så legger vi opp til at det skal du opp og navigere i gjennom menyen. Det er valg som må tas, men så gjør at brukerne får en god opplevelse på telefonen. Jeg ser også at tabellen er ikke som en tabell. Nå har den bryter den ned, sånn at de enkelte radene i tabellen blir nesten egne objekter nedover på siden. Ok? Ser det bra ut, eller er vi på sporet av noe her? Skal vi se, da er sånn device her nå, at når jeg stopper sikkerhetskontrollen på sola, så måtte vi gå gjennom bagasjen min et par ganger, for det dukket jo flere og flere devices. Sånn. Da har jeg tenkt, og så viste dere to ting helt på slutten. Og nå ser jeg at jeg holder tid akkurat, det er kjempebra. Det ene er veldig kort, det som jeg snakket med storyboard designer. Nå tar jeg dere inn i det aller helligste her, for dette er jo ikke bygd engang. Dette er på tegnebrettet, dette er hvordan vi tegner. Og har jobbet frem skissene. Og nå er det kanskje litt lite, jeg vet ikke hvordan jeg får den her opp i fullskjerm, den biten her, så jeg får bare ta det for det der. Storyboard designer blir løsningen som gjør at dere som administratorer eller brukerne deres skal kunne designe sine egne sider i systemet. Dette er en klassisk dashboard-side. Den designet her viser litt hvordan vi ser for oss. Dette skal være tilgjengelig. Du har oppe valg for å legge til en ny storyboard. Dere kjenner igjen at det er nå fra versjon 5, ikke sant? Så dere ser at vi er der.
Du har en tom side. Du har et bibliotek på siden her med en del funksjoner i. Du kan velge blant noen ferdige templates i systemet. Kanskje noen som ferdig, så jeg kan laste ned. Enten fra corporate.com eller som dere har utviklet selv. Kanskje du lager noen ferdige templates for brukerne der, så de skal lage sine egne personer, så kan de ha noe de kan gå ut ifra. Vi kommer til å legge opp en del objekter dere kan bruke. Nå skal designe sine, så det blir litt fancy og litt sexy. Skal vi se, ta litt videre her. Det kan dere bestemme om sidene skal være på håndtere flere perioder, eller være låst en bestemt periode. Her ser dere kolonnene. Nå får dere se det. De forsvinner snart. Dette sier litt om hvordan du skal kunne designe sidene og plassere ting ut på sidene. Det kan du bruke til det, ja. Så her gir vi dere makt i hendene. Dette er designprototypen vår. Den har vi ikke begynt å bygge engang. Dette er noe som vi kommer til å ta mot slutten, versjon 5, når vi har de andre tingene på plass, når vi føler at nå er vi klare til å ta den, fordi at det er såpass stor oppgave. Det håper vi skal komme med versjon 5.0, men jeg kan ikke love det. 5.0 eller 5.1. Vi ser. Yes. Da er det siste jeg tenkte jeg skulle ta veldig, veldig kort. For nå er det veldig kort. Det er å si to ord om det som Tor Inge nevnte. Ja, nå viste jeg den. Det er SaaS-plattformen, for det har vi ikke sagt så veldig mye om. Og vi har lyst til å fortelle litt om den, for det er litt viktig for oss. Det er en del av, når vi snakker plattform, så er SaaS, eller skyplattform, er en del av dette her, skyløsning. Vi har en leverandør som heter Amazon. Dere kjenner jo til Amazon. De har en skyløsning som vi baserer oss på. På toppen av den så legger vi vår plattformløsning, en standardprodukt som leveres av oss. Og på toppen av denne så kommer det laget som da blir implementasjon eller løsningen ut hos dere. Dette er egentlig helt likt sånn som dere har det i dag. Bare at nå ser vi skyen i bånd. Hos dere så har det kanskje egne datacenter i bånd i stedet, og så er det vår plattformløsning, og så er det deres implementasjon på toppen. Forskjellen her er at server-plattformløsning i bånd er det Amazon som drifter. Vi tar oss av drift av BNP-løsningen, og vi eller dere eller en partner tar seg av implementasjonen på toppen. Deres spesifikke kundeløsning. Amazon gir en del til oss i form av skalerbarhet, sikkerhet, en del mekanismer vi kan bruke. Det er en sikker plattform. Vi vil tilby alle de standardtingene i plattformen vår som går på single sign-on, som går på VPN, sørger for at integrasjoner, data, alt flyter. Og vi har to ulike avtaler som ligger på toppen. Det ene er en standard eller standard eller enterprise. Og en standardløsning. Da er det typisk for kunder som skal kjøre A4-løsninger, og ikke vi legger opp til at vi kommer til å endre på utseende, hvordan objektene fungerer, noe som helst. Dette er off-the-shelf product som du bruker. Mens det andre er det som går på SaaS Enterprise, som blir da for de kundene som ønsker å fjerne seg fra, eller å fjerne ansvaret for å ha egen drift på løsningen, men likevel ønsker å beholde sin implementasjon og den friheten de har til å endre på den, sånn som dere har i dag. Enten vi hjelper oss, eller at de gjør det selv. Det er egentlig i hovedsak det handler om. Og det var alt jeg skulle si. Og den er, ja, jeg glemte å si da. In stock now. Så det. Vi snakker en evolusjon, ikke en revolusjon. Vi ønsker virkelig også å sette brukeropplevelsen. Løfte den opp. Vi ønsker å si at dette her tilbys både som en on-premise og som skybasert løsning. Er det noen spørsmål helt til slutt? Ja, det var...
Han først. Det en veldig høy grad av automatikk i det. I form av at det kan godt være ta tid å sette opp integrasjonen. Det mulig. Men når den oppe å kjøre, så det en høy grad av automatikk i det. Vi ønsker virkelig at dataen skal flyte automatisk, så skal ikke måtte gjøre ting veldig manuelt. Oppgradering, ja. Det vi, jeg sier evolusjon snarere enn en revolusjon, så det sånn at vi gjør noen valg. Og vi gjør noen valg for å ta produkter og plattformer videre. Det betyr at vi kan ikke garantere at det en sånn next, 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 og så bare fungerer alt. Jeg kan garantere at det ikke vil være sånn. Men vi gjør det ytterste vi kan for å sørge for at den byrden blir så liten som mulig. Det kan jeg love. Men vi gjør noen valg, vi løfter produktet, det kommer en del nye ting inn. Egentlig som vi gjør i alle versjoner. I alle versjoner så gjør vi det. Denne her blir bare litt større. Det et større steg. Så jeg skal ikke love, det kommer litt an på implementasjonen deres. Kanskje hos noen så kan det være mer eller mindre rett frem, hos andre så vil det kanskje være en mye større jobb. Det litt vanskelig å si. Så vi bare legger forventningene der. Ok? Da skal jeg ikke holde dere vekk fra pausen deres, så takk skal dere ha.